Det blir blind. Ja. Kanskje vi får et rekord til vi har gjort. Det ikke umulig. 480 stykker, så var det en halv time. Da var det hektisk. Ja. Det var det helt ja. Ja, det blir jo stadig mer etter hvert som du blir bygd i nærheten her også. Folk opplager det. Beisel, det sånn en sånn der spist greie hamru på fjellet for å få ut steiner. Det meisel. Ja. Det for mye å bruke deg. Det har en litt større stein enn du regner med. Ja, du burde vette litt om stein og størrelser og ting. Ja. Ja, det krever litt kunnskap, ja.